Hei, Bein. Kan du vise om du skal... Ah, få se her. Hiv av deg. Tom, tom, tom. Hiv av deg. Få se. Vi skal se om du skal... Det blir noen ting, ha? Fantastisk, ha det. Oi, oi, er du, ha? Oi, oi, oi. Fantastisk. Verden største jo. Ja, ja, ja. Få se den muskelen om. Ja, bra. Bra nå. Oi, fy faen. Hold sånn, hold sånn. Hopp, nå skal vi...